Svalen. I et møte mellom kommunen, sentralfaget og fylkes- og fagforeningen om respektive gjeldende avtale. KS vil innkalle den norske legeforeningen til et møte for å avklare lovligheten av de pågående aksjonene. Ja, konklusjonen ble at herren utvekslet erfaringer av hva situasjonen er rundt omkring i fylkene, og samtidig så ble det nå klargjort at de forhandlingene som nå skal gå fremover, de skal skje innenfor de gjeldende tariffavtaler. For Rogalands vedkommende så er det overhovedet ikke noe brudd på avtaler det vi har foretatt oss. Vi har holdt oss innenfor det som er spillets regler, for å si det slik, og det kommer vi fortsette med. Var det nyttig å få avklart dette, i og med at personen gikk at Rogaland hadde avtalene? Ja, det var nyttig for det avklart. Sikkert at vi fikk avkreftet hvert rykt i så måte, og samtidig så vil så registrere jeg på det møtet at det var stor tilslutning fra de andre fylkeskommunene om synspunkter fra Rogaland, som blant annet går på det som er kjernepunktet, nemlig situasjonen ved sykehusene ved det ganske land strir med for å skaffe tilstrekkelige legespesialister. Og det betyr også at arbeidet det sammensatte utvalget her lokalt går som før? Det går som før. Det er en sak som ikke er i problem og i konflikt med noen tariffbestemmelser. Det som også kan gå som før, det er eventuelt å forhandle om disse her øvetidsavtalene. Men det er ikke mulig for legene å forlange å trekke sine generelle lønnsvilkår inn i diskusjonen om øvetidsavtalen. Hvis legene gjør det, så vil det være i strid med tariffbestemmelsene. Men du har tro på arbeidsfred på sykehuset? Ja, jeg har det, og det har gått ut en oppfordring også fra den norske legeforeningen, hvor de oppfordrer sine medlemmer til å følge spillregler, og det regner jeg at også legene i Rogaland vil gjøre, og det tror jeg vi skal klare å få det fra begge parter. Reporter var Heim Seldal. Rask reaksjon fra en nabo reddet hus i Joaveien på Sola fra større skade av en brann tidligere i ettermiddag. En så røyk og varslet brannvesenet som rykket ut med fire biler. Nei, vi fikk meldinger om at det var brann i Joaveien under New York City. Så vi rykte ut både fra Forus og fra byen. En bil fra Forus og fire biler fra byen. Hva er det så brann? Så var det jo brann i kjelleren. Det er noe som har en peil på årsaken? Nei, men det er årsaken vet jeg ikke om enda. Det er et stengt soverom. Er det mye skade? Ikke skade annet enn to røykskader. Så det vi gjør nå, da, det er ikke en restverdighetning. Er det noen folk som kom til skade? Ingen fått skade. Vi fikk første melding, eller første sa at det var en hund med. Men han var heldigvis, eller den var heldigvis på terrassen. Så det er ingen hus under brannen, sa ingen hjemme. Reporter var Bjarne Bringeland. De ulovlige aksjonene i NSB er nå avblåst. Alle tog fra Oslo til Stavanger vil være i rute. Nattoget fra Oslo vil være i Stavanger i morgen tidlig. De ansatte som har vært med på aksjonen risikerer å bli trukket i lønn. En 64 år gammel pensjonist sjømann meldte i går om ran i Pedersvatn. Pensjonisten ble om til midnatt søndag slått ranet av en dansk kvinne i sitt hjem i Pedersgat. Og falsmennene satt og slo pensjonisten slik at han blødde og brakk flere ribben. Deretter stjal de en lommebok som inneholdt over 6000 kroner. Den pensjonerte sjømannen synes han så blodig og fæl ut. Derfor ventet han i 8 dager med å melde fra om overfall og ran. Narvesen vil nå satse på pølser, og selskapet har nå registrert sitt eget varemerke. Pølsene får navnet Hots, og Narvesen regner med et salg på 50 millioner allerede i år. Det er allerede bestilt 500 tonn pølser, og leide videre for med dette tøff konkurranse. Motorførernes Arbeidsforbund har anmeldt Radio 1 Gjerabund til politiet for brudd på forbudet om alkoholreklame. Det var sist fredag at stasjonen sendte reklame og innslag for et ølmerke, et bryggeri og en lokal ølhandler. Innslagene inneholdt opplysninger med utførlige beskrivelser av produktene, samt opplysninger om hvem som solgte hva til hvilken pris. Det er for tidlig å si om saken kan få betydning for den pågående konsesjonsbehandlingen for nærradiodrift de neste 5 årene. Radio 1 Gjerradioen er en av de mest aktive på markedet og har søkt konsesjoner over nesten hele Rogaland. Debatten om effektivisering i kommunesektoren går høyt om dagen. Problemstillingen er aktualisert i forbindelse med Rattsø-utvalgets innstilling. NHO har samarbeid med kommunesentralen i dag arrangert en konferanse med en kommunemedspiller eller til hinder for næringsliv. NHO i Rogaland understreker at målet er først og fremst å rette debatten for å få kommuner og næringsliv til å spille samme banedel.
ikke så mye satsing. Det er mer spørsmål efter driftskostnader. Om du vil se både bedrift og også se de fylkeskommuner, at ting kan være bedre enn alt gjort. Det har vi sagt at utviklingen var ferdig, men alt kan bli bedre. Så det er tett i å få en dialog med næringsliv og ja. Ja, i tillegg til det kan jeg få satt kroner på de forskjellige tilbud, så at du vet hva de er imellom. Hvor ønsker næringslivet seg at det blir bedre? Ja, og kostnadsforbruk, altså ressurser, fordi i dag er jo mer enn halvparten av tjenester som skapes i landet i offentlig sammenheng. Og når vi vet at skatteavgifter er med og som en viktig del av konkurransegrunnlaget for de som da er ute i mark og konkurrer med andre bedrifter, så vil jo en konferering av dagsnivå og aller helst produksjon av skatteavgiftsnivået forbedre konkurrensen, og da vil vi få en fattig utvikling med økt sysselsettingsmiljøet. Er det også et ledd i å møte konkurransen fra utlandet? Selvfølgelig, det klart er det. Ikke minst fra Østen, hvor det sosiale og alt annet er veldig lavere, og det er en ikke bare noe, men hele Europa er veldig alvorlig. Da var Selda. Strutseoppdrett blir en realitet på Revheim. I 14 uker 18 storvokste strutser står i karantene. Etter det får de komme ut i egen luftgård. Og strutsepasser Steinar Ausnes mener at strutseoppdrett, det er det både mål og mening i. Ja, det vil jeg si. Det er jo fremtidige målet, det er jo et alternativ jordbruk. Det er at det er jo kjøttproduksjon og skinne, så er det langsiktige målet med dette. Men jeg vil si det er to faser her. Det er, først er det salg av kylling, så de fleste tenker på i dag da. Så igjen gjør det at de som vil prøve seg med en mindre omkostning enn det koster i dag å anskaffe seg struts. De tenker mer på kjøtt i fremtiden. Og etter som jeg har forstått, så har de vært veldig paringsvillige etter de du fikk de i huset strutsene. Og du sitter her med et av eggene på, med en kjempevekt på over et kilo. Og er det egg også, eller er det da kyllingene som er mest verdifulle? Vi vet jo at egg er en litt sånn matopplevelse. Egg, det er jo en opplevelse for seg, og det er jo... Det er jo først og fremst kyllingene som er det vi tenker på da. Så det er jo det vi får ut av eggen. Men akkurat nå i karantenetiden så har vi ikke lov å gjøre noe med egg. Vi har ikke lov å rygge dem frem. Så nå går det litt på bare i omelett eller i sine boller. Men hva med kjøttet da? Kan vi risikere at vi får smaksprøve dette på begynnelse finere restauranter med tiden? Ja, jeg ser ikke bort fra det. Jeg ser for meg det at kjøttet, det å finne de konsumenter, altså Rema og de sånne store dagligvarene om en tidligere 6-7 år. Dette er hovedoppslagene søndag 10. mars. Knivdrama på Blåsenborg i natt. Sentrumsaksjonen mot hull og vold ga gode resultater i helgen. Og Viking ble nummer 5 på Kypros. Mer om den saken mot slutten av sendingen. En mann i midten av 30-årene ligger på sentralsykehuset med knivskader i ansiktet og på hals. Kuttene kom da han ble overfalt av en utlending ved Blåsenborg bensinstasjon ved 2-tiden i natt. Gjerningsmannen, en utenlandsk statsborger på 35 år, ble kort tid senere arrestert på Våland. Det skal ikke være fare for livet for den knivstukne, og gjerningsmannen vil i dag bli vurdert fengslet. Dette var en skuffelse for politiet av voldskriminalitet i helgene i et prioritert område. Fredag og lørdag kveld hadde Stavanger politikammer skjerpet overvåking i sentrum. Både uniformert og sivilt politi passet på de som gikk i lysløyper. Spesielle steder ble ekstra bevoktet, og som et forsøk hadde politiet sperret av Veigata opp på Kirkegaten for biltrafikk. Det sluttet jo noe så trist med den knivstikkingen på Blåsenborg, men ellers var det en rolig helg. Var det mye fylle og slagsmål og åpne strikking, urinering og slikt i byen som i helgen? Det var ikke så mye fyll som var graverende i alle fall, men det var en del drikking ute og en del urinering. Hvor mange forlegg har du skrevet ut? I helga ble det skrevet 12 forlegg. Og det er jo ikke mye. Nei, det er ikke det. Men sammenlignet med for eksempel i fjor, så er det helt ganske mye. Vil politiet skjerpe kontrollen i helgen fremover nå? Vi kommer til å ha ekstra mannskap på jobb i helgen og fremover.
Hva tror dere dette resulterer? Vil folk bli sinte for å se? Mye politifolk, er de glad for å se det? Mitt inntrykk er noe med oss selv at folk er fornøyde med at det er så mye politi ute. Og det vi håper på, det er jo at det skal roe gemyttene når vi ser politiet. Domkirkeplassen hadde et par tilreisende musikere en ekstra konsert for folk som venter på nattbussen. Og denne type natteliv er det vel vi ønsker å se i helgene. Reporter var Bjarne Bangle. For ettermiddag var det åpning av Steinerskolen i Nybygg. Det ordfører og fylkesordfører var til stede for å innvie et bygg som har fått oppmerksomhet i en spesiell arkitektur. Som det regnet Soria Moria slott er det blitt på flere ledende arkitekter av bygget som har blitt spennende. Representanter fra skolenes ulandsseksjon kom i natt tilbake fra Somaliland. Etter hvert for å se på hvordan innsamlede midler blir brukt. Det har vært en ganske utrolig reise vi har hatt den siste uken. Vi har fått oppleve utrolig mye. Vi har fått besøke diverse ordførere, ministerer, og hadde et lengre møte med presidenten i Somalia. Og de ga klart uttrykk at det arbeidet som har blitt utført og gjennomreist av en del skoler, takknemlige for. En av begrunnene for å reise ned, det var for å se at pengene fant igjen der de skulle, og gjorde de det? Ja, det tror jeg er trygt vi kan si. Abiyama Abed, som har vært vår representant der og som har ledet og koordinert gjenoppreisningen, han har utført et enormt arbeid, og han hadde mange gode medhjelpere. Så det som vi fikk ikke sett alle skolene fordi at kommunikasjonslinjen er veldig dårlig der nede. Det tar utrolig lang tid hvis vi skulle ha besøkt alle skolene. Men det vi fikk se, det ga et positivt inntrykk. Og fra de signalene vi fikk fra andre, så var de skolene som de hadde tatt opp, de var tatt imot med glede. På bakgrunn av den informasjonen du har, du nøler ikke med å dra i gang nye innsamlingsaksjon? Nei, det gjør jeg ikke. Reporter Hein Sal. Kafé-kroken på Kjellet har åpnet en røykeavdeling, men i løpet av første uke har ingen valgt å sitte i et røykfritt miljø. Kafévert Harriet Foglestad er selv ikke røyker, men hun påstår at selv ikke røykerne velger å sitte med de som røyker. Det har ikke vært noen enda. Hvor mange dager har denne avdelingen stått? Du, det har stått noen dager, men det var fire som gikk inn her i går, men de gikk ut her og syntes ikke det var trivelig, for de satte seg ut i selve kaféen. Og den kaféen du har inne, den var stappfull når vi kom og røykeskyr og sto. Er det noe behagelig miljø for deg å jobbe hvis du ikke røyker selv? Ja, nå har jeg jobbet på en pub i 20 år, så jeg gjør det ingenting, men jeg synes ikke det er så mye røyk, for det er god ventilasjon, og vinduene står opp, og ja, folk må få gjøre så vidt, synes jeg. Folk på kafé vil gjerne røyke? Det er de som går på kafé og koser seg, så røyker. Og går jeg med venninter og røyker, så sitter jeg med de. Jeg går ikke og setter meg på røyker. Reporter var Bjørne Bringeland. Hele Norges eliten i turn, minus Anita Tomulevski, var i Stavanger for å konkurrere om Gjevesigdi-pokalen. Vi lar Elin Askø fra Stavanger-turn være bilde på juniorene, som gjorde det veldig bra. Astrid Kleppe, også hun fra Stavanger-turn, vant juniorkonkurransen. Sandnes-guttene Tor Einar Refnes var tilbake etter to års skade av brekk. Skaden har nok satt ham noe tilbake, men han viste likevel at det ikke er så langt igjen til toppen. Refnes sa til Kanal 1 at han er glad det gikk såpass som det gikk. Han endte til slutt på en fjerdeplass. Hemming Solberg fra Drammen vant DU-pokalen etter flott oppvisning i sine seks øvelser. Her i Thingstang, nyt bildene og se hvorfor Solberg er blant landets beste turnere. Tatt i betraktning de vannforholdene Viking har vært vant til så langt i år, var nok turen til Kypros fornuftig.
Selv om de sportslige resultatene ble noe underkant av forventet. Viking endte på femteplass i turneringen etter slått Vålerengen i går. Stillingen ble 1-1 etter ordinær tid, og straffesparkkonkurranse måtte til. Denne vant Viking 3-1. Så er det vår igjen i Rogaland. Fredag kom årets første poteter i jorda i Rennaberg. Og i går og i dag har fotballen rullet på banene rundt omkring. I Vaulens vårkøp fra Misintitet Stavanger-mesterskap i fotball har det hele helgen vært stor aktivitet. Turneringen til den driftige bydelsklubben har i løpet av drøye 10 år vokst å bli en av hans største fotballturneringer etter storebror Norway Cup.